siden nå så ser vi at her det ganske mye, men det jo kunne vært 1000. Og nå det viktig å si tett. Da skal jeg ha under, og så skal jeg ha over, under, over. Derfor så ser du det at det lønner seg ikke å stramme for mye, og så må jeg borte den maska på enden. Ser du det? Og så tar jeg den, tok jeg nå under, da tar jeg over på neste. Og så går jeg andre vei. Så kan du godt gjøre sånn. Det kan være smart og ikke. Hei og velkommen til Strikk på landet, Hans Garn. Episode 60. Vi effektive, så vi startet jo for ett år siden med videoepisoder, og da begynte vi å telle forfra. På forhånd så har vi spilt inn 33 lydepisoder, og så ble jeg litt inspirert til å prøve video, og det har egentlig vært gøy. Ja. Så vi har fortsatt med det? Vi har fortsatt med det. Jeg tror ikke det blir noe mer rene lydfiler. Det gøy å vise fram, og det viser seg vel at folk også setter mer pris på det. Så... nå har vi sittet her i sofaen litt i dag, fordi vi har så mye på hjertet nå. Vi har oppsummert 2018 i episode 58. Så har vi dykket i garnlagere i episode 59, som litt sånn klipp her fra Aukra og Avrøya. Og nå kommer liksom avslutningen på dagens strikkeprat, hvor vi egentlig omsider liksom kommet til i dag. Ja. Nå har vi begynt på 2019. Nå har vi begynt på 2019. Mm. Og nå skal vi vise hva vi har strikket ferdig, og hva vi har på pinnene. Vi skal fortelle om noen samstrikker. Det blir jo liksom ballet litt på seg det her. Ja. Mer og mer. Det blir bare mer og mer strikkesamstrikker. Ja. Og... men jeg synes det veldig gøy, den sosiale biten av strikkinga, og at jeg nå kjenner folk som designer, så at jeg liksom strikker design av folk jeg vet hvem er og prater med, eller liksom har et forhold til på en måte. Mm. Det blir en annen måte å strikke på. Ja, gjør det. Ja. Mm. Og det å strikke sammen med andre er veldig gøy. Og så synes jeg det veldig gøy nå at vi går og lager litt, finner frem litt gamle mønstre. Ja, ja. Ja, det synes jeg er veldig gøy. Ja, det er liksom vår hovedtanke i år. I 2019 er det lager. Ikke, det er ikke sånn at vi liksom ikke får lov å gjøre noe annet, men det er litt sånn noe av det vi i hvert fall har som et hovedspor. Ja, så det jeg har begynt med er jo rett og slett å begynne med julegavene. Fordi at da vet jeg veldig godt hva jeg skal strikke. Nå ga du vår stål samvittighet til alle oss andre. Ja, ja da, det er greit det. Men for å si det sånn, hvis du er ny seer, det glemmer jeg også alltid å si. Velkommen til nye og gamle seer og sånn. Ja. Men vi er jo to østlendinger oppe på Vestlandet. Vi bor her med familie, ja, du bor med mannen din, jeg bor med mann og barn, og jeg jobber litt og sånn, og vi har litt presentasjon tidligere. Mm-hmm. Hvor er det, hvilken episode var det? Det var vel første i både lyd og i bildet. Ja, ja, men vi har hatt flere. Ja, vi har flere. Ja. For, kort sagt da, du er utdannet innen søm, og du bruker en del tid på å designe særlig puter, og du er hjemme. Og så har du voksne barn, liksom. Som ikke bor hjemme. Ja. Så har vi, jeg og mannen min, har 8 barnbarn til sammen. Du har en del tid, da, til å bruke på det. Ja. Jeg er gift og har 4 barn, 3 av de bor hjemme, og jeg jobber på videregående skole. Man skulle jo tro at jeg ikke hadde noe tid til å strikke, da, men jeg har det, altså. Hvis det er alltid litt tid. For å si det sånn som det heter på engelsk, when I sit, I knit. Ja. Ja. Med unntaket akkurat for øyeblikket, jeg skal snart finne frem strikte. Så, ja, Hilde har t-skjorte med det, hun. Det sitter en dame sitter på siden her. Strikke. Ja, det var oversatt til norsk, ja. Ja. Sitter jeg, strikke. Ja. Fordi vi har en dame som vi snakket om i episode 58, men som vi ikke hadde tid, vi ble jo aldri ferdig. Så hvis hun vil, så skal vi få komme i sofaen og prate litt med henne. Hun har på seg noe fint, og strikker på noe fint, og har en veldig fin t-skjorte. Det burde jo. Men vi skal også spille inn en sånn hvordan stoppe strømper i dag. Ja. Den legger vi på slutten her, og så legger vi den også som en egen episode. Mm. Mannen min var så heldig at han fikk plukke ut noen sokker han ville ha stoppet. Jeg sa ikke at de skulle på YouTube. Jeg kan du si etterpå da. Hør deg, skal ut på YouTube. Det blir så fint når vi blir ferdig. Ja. Men
Ska vi nå begynne med noe vi har strikket ferdig, noe vi har strikket begge to, hvis jeg peker på den? Ja, det kan vi gjøre. Da må jeg hjelpe med sokkeboksen min, som jeg viste i episode 58. Vi driver jo og ser på andre podder også. Og i hele fjor så satt jeg og så, jeg gjorde et halvhjertet forsøk på å delta den ene måneden på garnbutikken Fortuna sin sokkesamstrikk, som i fjor het 12-18. Og jeg fullførte vel en tredjedel av en ankelsokk, altså det jo bare en liten, det jo ingenting. Ja. Men i år har vi, og du var ikke med helt til fjor. Nei. Men nå vet du, skal vi si 1, 2, 3? 1, 2, 3! Se! Men mine litt store. Ja, det mine også egentlig, for jeg har 44 enn du hadde 46. Ja, 46 har jeg. Du ser jo, de kjempeskalange. Jeg har tatt dem på de blokkerne jeg har fått av deg. Ja. Skal vi holde opp, holder du litt nærmere kamera? Dette her mønstret Coffee Talk av Tracy Miller, som en av disse Grocery Girls-damene. Ja. Ser du på Grocery Girls? Ja. Nei. Du ser ikke så mye på engelskspråklig, du? Nei. Ja. Synnøve er faktisk også med på den sokkelongen. Ja. For hun hadde hun skulle, to ting hun skulle gjøre. Hun skulle registrere seg på Ravelry. Ja. Det har vi gjort. Ja. Vi har registrert henne på og har lagt inn det første prosjektet sitt. Bra. Ja, og nå er hun strikket ferdig den første sokken. Synnøve har vært med i noen episoder tidligere, for den som ikke måtte vite hvem det var. Så også skulle hun lære seg engelsk i mønstre. Ja. Det er utfordringen hennes. Ja. Mm-hmm. Jeg er litt sånn skeptisk sånn til engelsk mønstre, særlig hvis vi sånn tåa opp, for jeg synes det er så bakvendt tankegang, og så omstendelig skriver, men det her var veldig greit skriver. Denne her var veldig bra mønstre. Jeg har strikket med garn som heter Frøya, som fra Vikinggarn, som jeg kjøpte bunker opp i fjor, billig. Ja, jeg har strikket i Fabel. Ja. En brun og en blå. Og så er det jo Coffee Talk. Jeg er jo ikke noen sånn kaffedame i det hele tatt. Så det her er jo nesten en sånn, hva skal jeg si, kaffelatte som det går an. Kaffelatte, ja. Du tror fargen er. Men min er Coffee Talk, da. Ja, jeg ser det. Ja. Jeg og fant ut at det passet med blått, for at det er litt blått i. Og jeg har gjort rett i det mønstret. Ja, jeg har det, ja. Jeg strikket jo litt løst, så jeg strikket egentlig en mindre størrelse. Jeg la opp 56 masker. Fordi jeg vet at jeg strikker løst, så jeg la det ikke å regne på. Jeg la opp største, ja, da. Ja. Fordi jeg skulle holde dem, og så strikket jeg dem på pinne 2. Ja, nei, det, men jeg strikket løst. Jeg strikket på pinne 2,5, og en størrelse mindre enn det jeg egentlig tenkte, for jeg vet at da kom jeg ut med det resultatet. Ja. Så det her skjønte jeg jo fort kunne bli noe til mannen min, fordi at jeg gjorde en feil. Jeg strikket for lenge på dette her, det er jo et sånt mønster. Et sånt strukturmønster midt på. Og så har du liksom, du har liksom rørt litt i kaffen foran her, med noen sånn melkepynt, og da blir det litt sånn. Sånn motsatt glatt strikk, det vranget ut. Ja. Men så hadde jeg strikket for langt her, sånn at jeg måtte stoppe før jeg egentlig var ferdig med fellingen på tåa. Jeg bare strikket sånn der avfelling, sånn, ja. Men jeg prøvde på mannen min, og han sa det var greit. Da satser vi på det. Jeg ble veldig fornøyd. Jeg sa til han at du får det ikke enda, altså. Nei, for du skal vise dem for YouTube først. Nei, men jeg tenker jeg kanskje jeg skal ha de faktisk, så jeg kan samle opp alle fra hele året. Ja. Og han har sånn klarer seg. Og særlig nå når du skal stoppe toa, ja. Så blir det jo veldig bra. Jeg skal stoppe en, ja, så kan du få stoppe resten. Åh, sier du det? Ok, men 12-19 på Fortuna sin Ravelry-side og podcast. Ja. Vi får se. Jeg er jo ikke noen entusiastisk sokkstrikker, jeg er det ikke enda. Men det her er de mest fancy sokkene jeg strikket, tror jeg, noen gang. Jeg synes det er morsomt, var liksom det første, og synes jeg var superkjedelig med neste. Og jeg hadde ikke strikket det ferdig så fort, hvis ikke var for at vi skulle møtes i dag. Strikket på Magic Loop, jeg vet ikke. Nei, det gadde jeg ikke. Begge to ferdig med en gang. Det er ikke rett ord. Det kan jeg ikke. Ja. Ja, skal vi begynne med noe som er ferdig da? Jeg tar det første jeg strikket da. Jeg begynte nyåret med dypdykk. Og fant ut at nå skal jeg... Her snakker vi lagerstrikk. Ja, jeg snakker lagerstrikk. Nå er vi i en ny episode, så hvis man har sett forrige episode... Ja. Vi må kanskje starte med det. Bare si at vi skal nå gå i lagret. Det er mange av dem... Daldygdusk. Der ligger der. Vi skal nå gå i lagret, eller i samlinger, eller hva man kaller det, og strikke av det, og det har vi gjort. Ja, det har jeg gjort. Jeg har begynt å rydde, og begynt å strikke, og finne ut hva jeg skal strikke, og da begynte jeg jo på julegavene, da. Ja. Og da kjøpte jeg mønstre på Kongelua, lille Kongelua. Fra Petit Knit? Fra Petit Knit, ja. Ja. Og så ble jeg vokst til Heaven, og så vokst til Heaven enda, så det ble 4 stykk. Kjempefine. Men jeg skal strikke en i rosa, fordi at, i hvert fall en i rosa, fordi at jeg har jo 5 som er små barnebarn. Hva slags garn har du brukt? Dette er Merino Extra Fine. Ja. Mm-hmm. For det er noen av de som er litt sære, og da tenker jeg at da strikker jeg alle litt.
Ja. Så det fire, og det til... Jeg har de som sære, de skal ha med ekstra fare. De som litt sære på ull. Ja. Så... nei, så det jeg kjøpt meg nå jo en, som jeg fortalte i episode 58, at jeg kjøpt meg en kasse, der jeg putter alt ned i. Julegaver. Det en julegave. Du, når jeg ser på den kassen, og jeg kjenner deg, den kassen alt for liten. Ja, nei, den jeg tok ikke med meg kassa. Den svær! Ok, så det bare en sånn reisekasse. Det den som størrelsen under de med jul. Ja, det forundret meg litt, den lille, vis kassa. Bare sånn ja, den ikke, dette sokkekassa min, dette var det. Oi, okay. Det sokkekassa. Egen kasse for det, selvfølgelig. Ja, jeg har oppe etter Marit, vet du, på Fortuna. Ja. Så nå har jeg egen sokkekasse. Ja. Mm. Så, og så strikket jeg, skal jeg strikke Oslo-lura? Ja. Men den ble jo også petitlitt. Gedigen svær, det største størrelsen da. Ja. Men den ble veldig svær, altså. Ble den større enn den store mønstre? Ja, den ble større enn den store mønstre, ja. Enda jeg har riktig strikkefasthet. Men jeg strikket den i... Merino extra fine, men det jo egentlig det samme, for det jo 22 masker på strikkfastheten. Ja, kanskje den bygger seg litt ut, den Merino fine litt sånn... Jeg tror den litt på grunn av at det var den, altså. Ja. Så, men den passer jo perfekt til min mann, da. Ja, ja. Men vil han ha dusk? Ja, det var det jeg sa til den. Hvis ikke, så har jeg... Det tror jeg det er dusk med strikk. Ja. Og den gjør jeg sånn med. Jeg syr knappen på innersiden. Og så tar jeg den strikken imellom. Ja. Og så kommer han på den siden. Så hvis han ikke vil ha, så kan han bare ta den. Ja. Og da viser du ikke... Det var ikke det. Nå var jeg veldig fordomsfull da. Ja. Jeg tar tilbake. Ja, men så sa jeg, skal du ha dusk da? Så han dro litt på det. Men jeg har ikke tatt den da. Det var bare pelsdusk. Jeg har ikke tatt den. Kanskje litt... Nei, men det så det var det jeg startet året med? Jeg har hatt lyst til å strikke... Jeg har så mange strikkpinner over. Som jeg har hatt lyst til å strikke siden i høst, før jul en gang. Det disse her, se da. Ja, fine. Er det Common Bornea sine? Ja. Ja. Så skal jeg vise den da, hvis jeg holder den sånn da, på pekefinger. Dette her, altså den veien her da, som inni. Hun, Pia Common Born, hun møtte vi jo på Midtnorsk Strikkfestival. Veldig trivelig dame. Vi møtte Dennis også. Vi har til og med intervjuet. Jeg intervjuet dem i podden vår. Og jeg har strikket en del av hennes design. Og så rett før jul, jeg sånn patron, som det heter, tar noen kroner som støtter det, og da fikk jeg det her gratis før jul. Hvis jeg har betalt for det, men Visby Mini Mittens. Og da skriver hun i introduksjonen at det var så sliten av de store prosjektene, så hun bare satte sånn det. Det jo et vattemønster som heter Visby. Men så laget hun sånn uten tommel, det ikke noe strev til tommel, og ingen skal ha på seg den. Og så sånn... I det bildet fra jul så hang de opp, eller hengte, tror jeg kanskje. Jeg husker aldri, jeg kan ikke sånn bøyinger og sterke verb på dialekten min, tror jeg, så glem det. Men mange sånne hengte de opp en plass. Hang de opp. Og dette her er jo da fra, det her er fra Sinnesau. Vet ikke om du ser det? Kunne nesten hatt det som en sånn der brosje. Hadde det sikkert nå, hvis det har vært litt mindre. Men det er den mørkeste og den lyseste. Det var gjort på 2 timer, tror jeg. Det tar jo litt tid likevel, da. Men med latvisk flette, kjempesøt. Så det her kommer til å strikke innimellom. Jeg lurte på å strikke noe sånt, jeg. Jeg lurte på å gjøre det. Kan du bruke jeg lurte på å strikke dem enda mindre, ja, da. Ja, det kunne man jo gjort. Hvis du bruker Magic Loop, så 5 pinner er litt sånn. Ja. Så det har jeg gjort. Det var jo veldig liten ting, men morsom ting. Du har strikket ferdig nå, da. Du har begynt på UFO, du. Ja, nå, vent litt. Hvor skal jeg begynne? Jakka som du strikket? Jeg må nesten ta... Jeg tenkte at jeg skulle skifte når jeg sitter med siden av seg hele tiden, men fortsetter fordi den her er varmere. Fordelen med striper er at det tynt. Dette her er hakket tjukkere. Dette her er den som jeg har vist frem nesten ferdig, eller mer og mer og mer. Det er ingen jakke som har blitt vist frem så mye på podden, tror jeg, som den. Som denne. For jeg gjorde så mange episoder i jula. Dette her er Mørketid av Vanya Langstrø. Den er nydelig. Langstrø. Vises best her, da. Den har jeg løst på. Er det fin jul, da? Det er finhull, ja. Og jeg ble så fornøyd. Den grønnfargen her, som jeg kanskje har med nummeret på. Det var meningen å ha med nummeret. Det er mulig at det ligger i en veske jeg ikke finner av, men det kan jeg legge ut. Eller hvis dere går på Ravelry, så ser dere. Det er en av de nye fargene til finhull. Den er så utrolig anvendelig. Og så ble jakka her sånn at den ble kjønnsnøytral, fant jeg ut. Med is i ærmet. Så den ga jeg til mannen min, og så beholder jeg den her selv, som egentlig mannen min skulle ha. Eller vi bytter litt på.
Ja, den ble innmari fin, altså. Den du traff så fantastisk bra med fargene. Ja, men det var jo råflaks, for jeg visste jo ikke mønstret. Du visste jo ikke ingenting. Nei. Så sånn, nei, den så fin. Sånn kan det gå. Så jeg håper den kommer til salg. Og her også ser du at den passer nesten, det ikke helt samme hvit farge. Ja, din så satt jeg jo akkurat og monterte i sted, da. Så at jeg monterte i sted, rosekofta mi. Den holdt du på med så du var her sist. Sin, den strikket i finull. Og det altså, jeg kjøpte den røde og den grønne, og det kjøpte jeg i fjor. Så den ikke kjøpt i år, det garnet. Det gule kjøpt. Det fra lagret, ja. Og det gule også kjøpte jeg i fjor. Det kjøpte jeg i fjor sommer. Ja, når jeg kjøpte forbi Rauma i fjor sommer, så kjøpte jeg det gule garnet. Eller var det i oktober, tror jeg det var. Jeg tror faktisk det var i oktober. Ja. Så den ferdig nå, skal bare ha knapper. Og så skal den få seg en vask, og så skal den henges opp på inspirerende hobby mål. Og til slutt så skal den vises fram på koftefesten i Molde, som Vanja, apropos Vanja, Vanja og Tone Loeng arrangerer i april, første helg. Så Synnøve og jeg har strikket hver vår, og så skal den butikken vi er mest i, de skal, har nå begynt å selge mønstre, så nå henger kofta til Synnøve der. Og så skal må du kjøpe garn også da? Ja, vi kjøper mønstre og garn. Mm. Men si at du hadde huset fullt av finur, får du ikke kjøpt mønstre på Rævler? Jo da, du kan kjøpe mønstre løst på Rævler. Ja. Så det er ikke noe problem, du kan det. Ja. Men hvis du vil kjøpe det... Jeg mener det var sånn helt teoretisk hvis man har huset fullt av garn. Ja, så kan du kjøpe det på Rævler. Ja. Eller så kan du kjøpe det i Molde, og så kjøpe med garnet. Og da har jeg strikket den i finur, og Synnøve har strikket den i sterk. Ja. Det viser at... Og så har vi ikke strikket blondekantene, vi har strikket jeg strikker vanlig vannbord, og Synnøve har strikket... Ja da, jeg vet. Perlestrikk, ja. Som vrangborder, for å vise at det finnes altså, flere muligheter. Ja, ja. Du må ikke strikke et mønster akkurat sånn som man er. Mm. Så jeg er veldig fornøyd med mine, altså. Jeg synes han ble veldig fin. Ja, jeg hadde lyst på en gul jakke. Så jeg kjøpte jo 15 nøster med finulje, da. For å strikke en jakke? Vet du hvor mange jeg har igjen? Ja, sikkert mer enn halvparten. 8? 8, ja. Ja, da blir det flere gule jakker. Ja da, det er vel ikke sikkert at jeg får en gul jakke til, men jeg har vel et par barnebarn som tåler det meste. Ja. Så kan det hende det blir noe til henne. Kan jeg vise noe nå? Ja. Jeg har strikket på et sjal til å være meg ganske lang tid. Og dette her er Tara-sjalet til, til Arnhild Skatveit. Nå ligger det dobbelt da. Det er strikket i det mest fantastiske, det veier nesten ingenting. Det er Ito Sensai, og så er det Isager 1 garnet. Ikke Isager 1, men Isager Alpaka 1. I forskjellige lilla farger, og så er det strukturstrikk, hvor jeg av og til har med den lyse på noen omganger, hvor jeg ikke strikker alt, men tar løs da, så får du det liksom ligge sånn og dupper innimellom. Det skulle vel kanskje vært 10 cm lenger, men jeg bare... Strikket til det var tomt for garn? Nei, det gjorde jeg heller ikke. Jeg bare avsluttet. Du kjente at det var, nå var nok? Ja, for det er så luftig garn, og så jeg bare, altså, jeg hadde lyst til å bli ferdig, jeg lyst til å bruke det, og så har jeg fått på noen sånne fine... Små dusker. Hva heter det? Dusker. Så nå, enten, og jeg har det sånn. Det er litt kort til å ha sånn. Det er ikke egentlig sånn det er ment å ha det. I forrige episode, eller nei, ikke forrige, når vi lager så mange. Da jeg var på kaffebrenneriet, så satt jeg med det rundt skuldrene. Det er litt mer sånn. Passer ikke til det jeg har nå, da. Jeg har ikke fått tatt noen fine bilder av det enda. Kanskje det kan hjelpe meg med det, tror jeg. Fantastisk deilig sjal. Arnhild Skatveit, Averøy Designer. Det kan også brukes på sommeren, tenker jeg. Det er sånn lett og fint, og til fine selskap. Og det er litt sånn fin sjal. Ja, det har en tynn kjole på seg, så kan den ha på seg litt fint. Mm. Det er helt nydelig. Det er mohair og silke. Fantastisk. Og hun har jo også mønster på gensere, da. Og vel kanskje jakka. Hun har også gått på koftefesten. Ja, det holder hun holde på med noe mønster til det, tror jeg. Ja, ja. Det var et eller annet der. Jeg har ikke kommet helt til bunns i akkurat hva det var. Vær så god. Det er din tur. Er det min tur? Ja. Da er jeg vel egentlig over på ting jeg jobber med, da. Unbevart. Jeg har lært bort litt Magic Loop igjen, så da var det å legge opp et par nye sokker. Så de har jeg begynt på. Jeg strikket litt på de sted, for på det jeg sitter og strikker på nå, så måtte jeg plutselig gå fra vrangbord og opp. Og da, så det er sokker. Mm-hmm. Ragger. Så jeg strikker litt mer enn sokker enn det jeg egentlig har trengt i år, tror jeg. For jeg har strenket garnet. Du har jo allerede ganske mye. Men du, jeg har gjort ferdig noe mer også. Har du det? Ja, men da kan du ta det først. Jeg er helt ferdig med det jeg har gjort ferdig.
Vi skulle jo gå i garnlagret. Det litt upraktisk å ha et sånt kjempegreier med løse ting i fanget. Vi skulle jo leite litt i hva vi fant, og når jeg gravde, da gravde jeg ganske dypt. I en plass hvor det var mye juleduker, så dukket det opp, jeg kan kanskje vise en som uåpnet. En sånn. Og jeg lurer på, kanskje dette her noe jeg har fått fra mamma, siden det lå sammen med alle dukene som hun rydda vekk da de solgte huset og flyttet her leilighet. Den nok fra 90-tallet, kanskje. Kanskje tidlig 2000-tallet. Strikk en personlig julegave. Tre forskjellige motiver. Det altså gryteklut. Og gryteklut, det på en måte langt ned på lista av hva jeg tenker at jeg prioriterer å strikke. Jeg vet ikke, jeg bare har så mange gryteklutter opp, men så tenkte jeg det her med å prøve. Men så synes jeg det var noe med den grønne særlig. Det ble veldig sånn julete. Jeg vet ikke om du ser det litt sånn 90-talls. Ja, veldig julete. Så jeg bestemte meg, for jeg sjekket jo litt, gravde dypt i enda flere lager. Og fant, fra helårsgarn heter det. Nå fant jeg denne her, som jeg tror jeg kjøpte på 90-tallet. Her snakker vi... Mayflower? Ja. Mayflower? Helårsgarn fra Mayflower. Helårsgarn en slags tjukkelse? Eller? Ja. Ja, for det på en måte ikke samme leverandør. Tjukkere. Det tjukkere enn... Veldig tjukk bomull. Ja. Ja. Og det jo så mange tråder at en strikke med det kan sikkert deles i 15, eller noe? Nei, kanskje det var litt mye. Men det er ikke egentlig favorittgarnet mitt, ja, men jeg strikket med den i stedet for den der knallgrønne. Jeg liker jo grønt, men liksom jeg synes det bare så. Mm. Så tok jeg jo da ikke det mønstret som var avbildet, men et annet. Og da ble det to gryteklutter som ser sånn ut. Det ble helt noe annet, ja. Ja, det ble noe helt annet enn det grønne. Mm. Og egentlig synes ikke jeg at fersken og rød er så fin sammen. Men det ble bra, det. Men det ble ganske bra. Ja. Men jeg tenkte sånn, det er det jeg har, nå tar jeg det. Mm. Og hvis jeg gjør sånn, så får jeg faktisk vist den grytekluten som ikke er noe feil på. Fordi det skal man jo ikke innrømme, at jeg satt i mørket og strikket i en mørk stue, og jeg trenger å lese briller, som du kanskje vet. Og den hvite og den fersken ble liksom helt identiske. Men jeg strikket på rundpinne. De er så tjukke at jeg er sikker på at det nesten kan slå ihjel folk, men føles ja, ja, som sånn. Ja, men da slipper du å fryse. Å, frys. Brenne deg. Det er ikke... Nei. Så her er det strikket på en rundpinne, så plukket opp og heklet rundt. Men det var ikke så... Det gikk ganske fort, men det var tungt. Fordi bomullsgarnet har så mange tråder. Holdt på å bli sprø til tider. Så jeg vet ikke. Kanskje jeg hekler noen flere. Jeg har jo et lite lager med bomull. Dette er litt sånn ukurant garn, synes jeg. Oi, sånn går det. Litt tjukk bomull fra Stoff og Stil, faktisk. Ja, ja. Hvem da? 88, ja. Ja, den er tjukk. Den er tjukk, så den er litt sånn i samme kategori. Sånn, dobbelt så tjukk som 84. Ja, litt sånn grell grønnfarge, egentlig. 84 er jo babybomull. Sånn kan ikke jeg, vet du. Nei, men den her har jeg forresten hekla. Denne korva her, det er sånn garn som ser ut som stoffremser. Spagettigarn. Ja, som jeg kjøpte Arnhild Skatvedt for 100 år siden. Først om. Ja, så nå har jeg begynt å hekle der strikke grytekløtter. Husmorpoeng. Ja. Ja, og jeg skal ha det selv. Hva er for husmorpoeng? Ja. Skal vi se, så driver jeg jo... Mål, egentlig, men... Det jeg strikker på nå er jo genser som jeg nevnte før, at jeg har kjøpt stoff og skal strikke genser til ene barnebarnet. Ja. Så jeg har sydd tights til henne. Jeg tror det også blir en shorts, for det var jo ganske mye stoff igjen. Det skal jeg strikke, og det er et gammelt mønster. Så her er frem fra glemsen. Her var det en strikkepinne. Skal vi se? Bare legge den strikkepinnen ned igjen, så ikke den forsvinner. Og så er det et gammelt mamsellmønster. En genser som er helt enkel, og som er litt sånne... Det er sånne... En hullrad oppe. Ja. Og så har jeg har mye garn, så kan hende jeg har til skjørt. Jeg får se om jeg får det. Det er det jeg strikker på nå, da. En av det, og sokkene som jeg viste i sted. Og så har jeg jo litt forskjellig, da. I strikkeposene mine. Ja, det pleier du å ha. Her har jeg altså, den viste jeg frem til på juleepisoden, eller i omjula. Ja, så strikket du feil, sa du. Du vil lage til med en lærevideo som vi må kaste i søpla. Ja, den må vi kaste i søpla, for jeg begynte med vrang og skal begynne med rett. Ja. Så den burde vi ha spilt inn på nytt. Det er altså strikking fra Norsk Strikkforbund. Det er en av lappene fra Norsk Strikkforbund, som vi skal lage teppa. Så det driver jeg med. Det er sånn fergestrikk, egentlig. Så, skal vi se, så driver jeg jo med litt juleting da. Jeg har ikke pakket ikke julepakka enda. Nei, det er ikke noe grunn til det. Nei, for her driver jeg med, og den har ikke strikket en maske på. Så dette her er vel egentlig snart en UFO. Det er altså bjellekangputa. Ja. I sokk,
blingsokk fra garnkista. Men den skal jeg gjøre nå når jeg ferdig med rosejakka, så den denne her skal prioriteres. Så har jeg altså, nå har jeg vel ikke noe som jeg strikker mer, jeg strikker på, tror jeg. Det bare nye prosjekter. Så det mitt prosjekt, og det mitt prosjekt. Ja, da har jeg, jo jeg strikker på teppet. Det gjør jeg, vet du. Babyteppet strikker jeg på. Det har jeg ikke strikket på så mye nå i siste. Det har blitt strikket noen omganger bare. Det blir så fint. Så det, den det et prosjekt jeg strikker på. Mm. Så jeg egentlig nå så har jeg aldri hatt så lite prosjekter som jeg gjør nå. Jeg også hekler jeg på et teppe hjemme. Og det har jeg ikke med meg. Det kan jeg kan finne det opp, men du kan ta litt du, så kan jeg finne opp det. Ja, jeg sitter og tenker, jeg har kanskje ikke så mye mer strikking. Jeg har det jeg holder på med nå da. Det må jeg presentere ordentlig, for det har vært litt sånn halvveis fremme mange ganger. Jeg tenker at jeg skal ha samstrikk, så nå NB. Hvis man har tenkt at man har lyst til å strikke kofta skumring av Eli Skander ifra denne, strikk med gradienter, giv dere på sammen med meg. Jeg vet at det jeg hører folk sier det rundt omkring. For å få mønstret, så må man kjøpe hele heftet. Så hvis det det eneste fine mønstret, du synes det her nesten godt gjort, hvis man ikke liker noe av det andre, så jo det litt dyrt, kanskje et mønster, men det en del av pakka. Så take it or leave it. Men også, jeg skal vise mønstret. Det mange fine andre ting. Ja, der. Veldig mye fint, for det litt forskjellig. Så liker du den med gradienter, så liker du de andre mønstrene. Ja, jeg tror det. Altså, du må ikke nødt til å kjøpe garnet til Nina Petrina, eller Nina Figenskar, som har gitt ut den her. Jeg hadde ikke nok gradienter. Så, men jeg skal strikke den. Jeg har ikke helt bestemt meg for hvor lenge den samstrikken skal vare. Men lenge nok. Ikke tenk på det enda, tenker jeg skal si. Så her altså min skumring, og det ikke ordentlige gradienter, det håndfarget garn, så det litt sånn mer kaotisk. Begynner med PT2, en litt skarp farge, PT2 i en lys mint, altså en finull i litt sånn skarp grønn. Og så det finsli fra værbit, som farget, håndfarget, så den skifter litt. Og der går det litt mye over i blått, ser du det? Og da tenkte jeg sånn, opps, var det lurt? Og så tok jeg meg inn igjen i det grønne under, men jeg tror det går bra, ja. Ja, jeg tror dette ser vel helt greit ut. Ja, og så kommer det der lange feltet her da, med håndfarget. Men hvis du ser på armen da, jeg pleier alltid å strikke armene før jeg tar ferdig bolen. Og hvis dere ser, nå skal jeg bare... det var vanskelig å få. Jeg har nemlig begynt å feide inn den siste her. Og det jo ikke akkurat ton i ton, men jeg synes det ble stilig. Det blir litt sånn humoristisk, kan dere se hvordan det liksom gradvis. Over, jo. Ja, og dette garnet her jo fantastisk å strikke med. Det så moro, for det skifter hele tiden. Skifter. Så det går an å ta finhjul, har jo 116, det mer? 100 masker på 100 meter. Det forresten tovegarn her også. Den lyse grønne her er tove. Så det jo veldig mange... Du kan bruke mye rester. Ja, hvis du har litt størrelse på restene dine, så kan du faktisk strikke den. Ja, eller du kan bruke noe av det du har fra før, så kan du supplere. Supplere med andre. Men den her har jeg jo sett, det ikke så veldig mange som har lagt ut på Revelry enda, vel en 18, 14, 15, jeg husker ikke, men de så fine, og jeg har lyst til å strikke en i flere. Kanskje jeg strikker en i telespinngarnet mitt, det blå. Hvis det gradert nok. Men også samstrikk. Mønstret på Revelry. Jeg kommer til å lage en Facebook-gruppe, tror jeg, for det. Men det blir jeg som kjører. Du kommer ikke til å strikke den da, men det greit at jeg tar den, har vi finnet ut her. Ja, og da kan jeg jo, hvis du ferdig da, så kan jeg ta teppet, og så kan jeg gå over til det jeg skal strikke. Ja. Med gradienter. Ja. Litt spennende. Ja. Skal vi se. Teppet, det ser sånn ut. Det ser sånn ut. Det finner du på Ravelry, og du finner det på Facebook, og du finner det overalt. Instagram. Det et teppe som jeg hekler, og som skal bli 1,40 breit og 2 meter høyt. Jeg tror det blir borte 2 meter. Det 1,80 kanskje. Det også en gave. Ja. Den mann. Så fyller 55. Svære gaver. Så den er
i gang. Ja. Men det sånn prosjekt jeg kun hekler hjemme. Vi kan ikke dra med det. Det var veldig fint. Det var veldig annerledes enn de fana og setestålene som snurret før. Det likte veldig godt. Det var å få fram veldig fint. Ja. Så nå har jeg begynt å tegne litt selv. Ja. Jeg har jo heklet det som ungene vil ha. Ja. Og nå jo det at nå jo... Nå gjør jeg det motsatt, for nå hekler jeg jo det jeg har lyst til å hekle og gi bort. Ja. Så det blir litt annerledes da. Enn når de bestiller. Så, og så har jeg fått garnet til fotballteppet, men det begynner jeg ikke på før jeg ferdig med det teppet der. For det skal ikke være ferdig før han, eldste barnebarnet til mannen min, han blir 10 år i annen juledag, så da skal han få fotballteppet. Ja. For han fotballgal, og det har han vært fra han kunne stå på beina, tror jeg. Ja. Så har han spilt fotball. Mm. Så det det, men jeg skal altså strikke i gradienter, men nå la jeg vel vekk den boka, vet du. Pinnedans. Det tror jeg gjorde. Den men la jeg bort. Ja, den går pinnen fram igjen. Ja. Kulissene her, for å si sånn, det et sammensurium av mønster og garn og prosjektposer. Skal vi se. Pinnedans. Den boka viste jeg fram i episode 58. Den skal jeg strikke, og det blir mine gradienter. Mm. For der skal jeg strikke, men jeg regner med at det blir barnegenser først. Ja. Mm. Så det står inne i boka her. Mm. Står i barnegensere. Og de er jo så fine. Her en i litt mer farger, da. Ja. Ja. Men det skal jeg strikke, og det blir min gradient. Ja. Mm. Gradienter men det blir liksom bare meg, da. Det blir ikke samstrikk. Nei. Det blir meg som skal strikke det. Vi synes jo samstrikk veldig gøy. Nå har vi avsluttet Sinnesa-jakka, som vi hadde sammen med Marit Skalkaos. Og det var veldig mange fine... Har du enda mer? Ja. Og, men, altså, vi fortsetter jo samstrikk. Ja. Flere, faktisk. Blokker litt, ja. Ja, det skal går bra. Å unngå det. Samstrikk. Norsk strikkforbund skal ha samstrikk nå. Okay. Vi kjører i gang igjen. Vi kjører i gang, vi. Ja. Med nye samstrikker. Det litt spennende. Vi bruker jo mønstre som gir gitt ut på pinnen. Ja. Medlemsbladet vårt. Ja. Så nå det strikkekino. Vottene som skal i gang. Vi har drivet av med... Det finnes en lue som kommer i neste blad. Den har vi drivet av og jobbet litt med, for der har det vært litt i forhold til strikkefastheter og sånt. Så vi har justert litt og holdt på med den. Men dette her laget av Line Eriksen, som har designet disse. Den ble laget til Fredrikstad strikkefestival for noen år siden, og det var strikkekino. Mm. Og det votter med garnnøster og luer med garnnøster. Ja, da garnet liksom har blitt motivet liksom i seg selv. Ja, og der har jeg altså lua, den ene lua jeg strikket, så nå denne kommer jeg på pinnen. Det, det ikke si det, og det er sagt det. Den kommer i på pinnen. Det er farlig å røpe det, vel? Den lua? Ja. Mm. Den er strikket, denne her er strikket av babyhull. Ja. Med svart og grå. Mm. Og da samme type design som våtene. Mm. Så det er akkurat det samme. Mm. Så den er vi litt spent på, da. Den kan det hende da bli lue, men det blir jo ikke enda. Så den har jeg, da har jeg tatt en dypdykk. Ja. Og så ville jeg ikke ha svart og hvit, men jeg ville ha lilla og hvit. Så da har jeg vært, som dere ser, og tatt i lagret mitt, og det PT2. Ja, kjempefin, og derfor er jeg og hjemme her også. Så den blir spennende. Den skal jeg strikke. Det noe nytt jeg skal begynne på, da. Ja. Så. Jeg tenkte at jeg ville... Nå, altså, hvor mange samstrikker har vi nå? Kan vi bare... Skal vi se hva mange vi har? Vi har Jeg fant, som jeg har kalt den. Hvor det er veldig åpent. Mm. Det er egentlig bare å gå inn i ting man... Altså, ikke fra 2019, men gamlere. Gjerne skikkelig gammelt. Ja. Og så kjører jeg skumringssamstrikken. Du er med i... Liksom, du er jo liksom norsk strikkeforbund. 2019. Ja, 2019 er vi med i, men ikke som arrangør eller noe. Og i strikkeforbundet så kjører jo jeg er ansvarlig for strikke. Samstrikk i gruppa. Ja. Mm. Gruppa til Norsk Strikkeforbund. Og etterpå nå, kanskje jeg kan introdusere deg nå. Den Nesten. Siste samstrikken vår, eller ikke siste, men den, det er nemlig en hyllest til Annemor Sundbø. Vi møtte jo hun på mitt norsk strikkefestival i høst. Mm. Og hun er kanskje den i landet vårt som vet mest om strikking, om spinning, om fiber, om tradisjoner, om historien bak. Og hun kjøpte jo en shoddy-fabrikk, altså en sånn ull, hva skal jeg kalle det da? Resirkulering av ull, ja.
og fant der veldig masse poser med gamle ting som skulle males opp, men i stedet for å viske ut historien, så tok hun vare på det. Og hun fyller 70 år i år, det fortalte hun. Vi har jo to episoder hvor jeg har samtaler med hun. Og det er litt sånn, det er dypdykk, må jeg si det sånn. Vi viser ikke fram ting, vi bare, hun forteller, jeg bare stiller noen spørsmål. Anbefaler de, jeg skal lenke til de. Men hun fyller 70 år i år, og da tenkte jeg, og du, at vi må ha litt, vi må hedre hun. Hedre henne. Og hun ikke alltid så synlig i den der internettstrikkeverdenen. Så, nå skal jeg se om jeg klarer å få fram. Vi har tenkt at fram til hennes 70-årsdag, som sankthansaften, 23. juni, så vil jeg at dere skal strikke så mye dere bare makter av hennes mønster, som hun selv pleier å kalle for rekonstruksjoner av gamle ting. Og du kan strikke hva du vil. Du kan strikke kofte, du kan strikke votter. Fordi, for eksempel, jeg har jo mye av hennes bøker, og den her for eksempel, norske votter og vanter. Det en kjempefin bok. Det jeg så nylig, hvem var det som viste fram, hadde strikket fra den? Jo, det var den der tett på tråden, nye podden, som jeg oppdaget i forgårs. Hun hadde strikket herfra. Hun hadde blant annet strikket edderkopp-votten, tror jeg. Det så mye fine mønster her. Og det jo altså dyremønster og andre figurer fra norsk strikkearv, står det for henne. Den her fremdeles i salg. Vet du hva, algoritmene gjør jo at jeg alltid får reklame for strikkebøker. Når det liksom inne på siden på nett. Og som regel har jeg alle bøkene det reklameres for. Den dukker opp ofte der. Og så tenker jeg at denne her jo en bok som Anne-Mor Sundbø har oversatt, men den tar vi med. Fordi dette her mønster fra Anne-Mor Sundbøs samling veldig mye. Og jeg har kjøpt med den, og den synes jeg var kjempefint. Terry Shea heter hun, det en amerikansk dame som har brukt Anne-Mor Sundbøs vottetradisjoner, og det Anne-Mor som har oversatt den fra amerikansk til norsk. For det var jo mye av disse tradisjonene som forsvant ut med de som dro til USA. Som dro til USA, ja. Så det jeg har sett, det norske votter sett fra utenifra og inn. Ja, og der på en måte stopper de jo litt oppå, så da kan man jo si at de bevarer jo mye av det her bedre. Så den med... Så den skal jeg strikke fra. Åh, så har Anne-Mor Sundbø, det her min favorittbok av hun, som heter Usynlige tråder i strikkekunsten, som handler mye om liksom symbolikken og folketrua, overtrua, knyttet til mønstrene, og hvor de plassert på tøy og sånn. Men i den så det en del mønster. Og jeg tenkte jeg kunne vise et eksempel. Altså, jeg trenger jo ikke egentlig vise den i boka, fordi jeg har jo eksempelet. Du har det på foten din, men du trenger ikke å ta beinet. Trenger, trenger ikke det, fordi jeg har strikket. Det nemlig et mønster inni her, på en gjestetøffel. Ja. Jeg har vist det før, da. Her det strikket med, du strikker rillestrik, og så forkortet rader, og så syr du sammen under og på her. Er det en mønster i den boka der? Ja, den i den boka her. Og dette her... Her synes jeg litt morsomt, det mønstret der. Ja, og det jo litt sånn lotusblomst, det jo litt sånn 50-tallets kjeler, hadde jeg på å si. Her har jeg brukt... Er det en boka i salg enda, eller? Tror du? Det... Tror jeg. Skal vi se? Vi og hvis ikke den på salg, så tror jeg de ligger på universitetsbiblioteket. Skanna inn, fordi universitets, ja. Jeg mener nasjonalbiblioteket. Fordi hun har jo stipend. Stipend, ja. Så hun har jo fått, hun har så mange priser, og, men hun trenger litt mer heder og ære her. Hun veldig lite på, den strikkeverdenen vi er, hun veldig lite på. Hun mer den trauste. Du må ikke ha sånne sterke farger, da. Her rød med tre etter oss. Jeg tror den ligger i skanna nå, så du kan se den her. Anne-mor. Skal vi se. Her noen søte i rosa. Jeg har jo strikket gjestesokker, nei, tøffler til, vet ikke, 20 stykk, kanskje. Kanskje mer. Disse her fine, men det jo bare et eksempel da, på et mønster derfra. Ja, den ser ut som den til salg, den. Ja, den og den her boka har jeg brukt. Usynlig tråd i strikkekunsten, Anne-Mor Sundbø. Ja. Den ligger denne, den. Ja, og det her har jeg sittet og lest og streket under og brukt det som foredrag. Og det så mye interessant i denne boka, men det også mønster. Og en annen bok av hun med mønster i, det denne her, som heter Strikking i billedkunsten, som en norsk og engelsk utgave. Den kjøpte jeg fra hun. Den tror jeg ikke ligger her. Den tror jeg er skannet. Her det også fine mønster, og da jeg intervjuet hun... Men den første selvbevotten, den ligger der.
Da jeg intervjuet, så satt hun med den jakka her, tror jeg det var, på seg. Det hun har gjort her da, for å finne de gamle tradisjonelle mønstrene, så har det gått til kunsten, fordi man har jo ikke fotografier, og man har, hvis man har det, så er det også svart-hvit, men, men også folk kastet det jo, vet du, det ble brukt, det ble ødelagt, og så ble det sendt igjennom til resirkulering. Mens her i, så har hun gått inn i kunsten og tegnet av, jeg synes det så genial idé. Her for eksempel den der nissen fra Telemark, som... Oppe i Vinje, tror jeg. Sånn husnisse. Husnisse, ja. Husgud, holdt jeg på å si. Så tegnet hun av mønstret og laget en kofte. Den har hun på sånne intervjuer. Mm. Så det går også an å stykke store ting, så det er liksom både stort og smått. Hun har jo to bøker til, men der er det ikke mønster, så vidt jeg har sett. Og det er Hverdagsstrikk, Kulturskatte fra Fillehaugen. Og hun har også, jeg har blitt sånn skikkelig Annemor Sundbø-fan. Jeg har vært det lenge, men nå har jeg liksom sikret meg av. Det er den store boka hennes, ja. Den ble gitt ut i fjor, den var ikke det? Nei, forført det. Forført, 2017. Ja, spelsau og samspill, og vi har jo faktisk spelsau, så det skulle jo bare mangle. Den her har jeg ikke lest så mye i. Det er så masse her. Jeg kan jo lese og bli klok. Hun setter jo ting inn i en sammenheng med kultur, med historie, med språk, med saue, altså med kunnskap om sau, historiske tekstiler. Det er så mye å lære her. Og hvis du ikke har sett for mye på hva Anne Sundbø holder på med, gjør det altså. Ja, hun er toppen, og hun er jo så kunnskapsrik at det er helt utrolig. Hun kommer med en ny bok i år. Hun snakket jo litt om det. Kommer med en bok fordi hun fyller 70, så kommer hun med en ny bok. Og jeg vet ikke når han kommer. Eller? Det er jeg ikke sikker på, men også utstilling. Hvis du bor i nærheten av Kristiansand, så skal det stilles ut 1 tonn av de... Hva var det igjen? Av de tingene vi har finnet på Sony-fabrikken. Var det 6 tonn, eller var det 16? Nå husker jeg ikke hvor mange tonn. 8 tonn, tror jeg det var. Ja, jeg husker ikke, men det i hvert fall skal stilles ut noe. Så det blir en Annemor Sundbø. Jeg tenkte jeg skulle se i sommer, når jeg skal opp til Lillesand i sommer. Ja, du er jo i området. Ja, ja, ja. Så jeg tenkte jeg skulle se etter hvor den utstillingen var. Kristiansand, jeg lyst til at jeg aldri er, da. Så jeg tenkte jeg skulle snike meg inn der en tur. Ja. Da skal jeg filme mer, heter det. Ja, det må du gjøre. Ja, skal jeg filme. Jeg har liksom ingen planer, jeg vet ikke helt. Men vi kommer til å ha... Jeg kommer til å lage Facebook-grupper for det, jeg tror. For å liksom gruppere. Annemor Sundbø, ja. Men i Revelier-gruppa vår blir det en tråd, en skravletråd, hvor du kan legge inn masse forskjellig, og en... Ferdig tråd. Og der blir det trekking. Der skal vi ha litt premier. Men det her varer frem til Sankt-Assassen. Det skal vi ha i hennes ånd. Ja, det må være premier i hennes ånd. Ja. Så jeg skal se hva jeg får til, jeg er på redesign-siden. Så skal vi se hva vi får til. Spennende. Ja. Kan ikke være med trekninga da, så, men jeg får bare sitte på siden og heie. Jeg får en sånn trøstegave du da. Trøstegave, ja. Det er jo rart med den der premier, så fort det er giveaway eller sånn, så er folk på altså. Ja. Men du hadde litt mer, for nå har jeg snakket om samstrikken her, så kan du... Nå har jeg litt mer, jeg har sydd litt da, i år. Så jeg fant jo, jeg fikk dynetrekk med stjerner og på ene siden, og så var det altså stripte på andre siden, så da ble det jo strikkevesker. Ja. Mm-hmm. Strikkeposer heter de, sa. Margretes poser heter de. Ok. Mm-hmm. Så var det en med blomster. Jeg fikk en gardin med blomster. Og så var det jo, jeg sydde jo fotballsengetøy til en av barnebarnet, eldste barnebarnet mitt. For noen år siden, og da var det jo en litt fotballstaff, så da ble det noen fotball... Det ble en strikkepose til fotballfolket, skrev jeg. Ja. Og da var det vel, hvem var det som skrev det, at det var vel eldst at det gjaldt mora? Et eller noe sånt, tror jeg. Så, men det er nok sikkert noen som skal på kamp. Det kan fotball, jo være noen som liker fotball og strikking. Det vil jo være, for det er ikke det gjelder meg. Hun er flink til å zoome inn det når hun strikter på kamper, da. Åja, det ville vært meg på fotballkamp. Gamle Lovis. Åja. Den er husker du det? Men den har jeg ikke sett på evig. Ja, den fikk jeg en liten bit av. Ja. Og så fikk jeg stoff av Hilde. Som er her nå. Ja. Det ble også strikkeveske. Det matcher notatboka. Ja, det var det jeg sa. Det matcher notatboka di. Se på den. Og her på Avrøya, nei, på Hansgården, så jobber vi ganske mye med ved, for å si det sånn. Så da var jeg litt støtt. Ja. Og så har jeg vært og handlet litt i lokalt på Inspirerende Hobby, i Molde, som er butikken min. Som jeg kommer til å skrive om i Norsk Strikkforbund. Okay. Det er butikken min. Ja. Så jeg har vært og tatt bilder og skal skrive. Ja. Det er en av de jeg kjøpte der. Og så sydde jeg jo denne. Den kjøpte jeg på nettet. Den har jeg ikke sett. Nei, den har jeg ikke sett. Oppi her ligger det klart til konglelur. Ja. Men jeg skal strikke konglelur uten de
Uten kongler? Uten de sammendraget. Jeg skal bare strikke rett og vrang. Ok. Mm, så det blir sånn strekkspill. Ja. Til to av barnbarna. Og så var jeg og kjøpte broderi da. Var du litt inspirert av den der veska som du syrde til meg da, eller? Ja. Ja? Jeg plutselig kom over den, og da ble den sånn. Og den altså... Så den ble akkurat passe til å ha foran. Mm. Ja, var fin. Jeg tror jeg har sett bildene følge med, vet du. Og oppi der har jeg sokkekarn, som jeg skal strikke sokker. Så jeg tenkte, jeg har finnet frem garn da, til neste til februarsokken. Ja. Men jeg vet jo ikke hva det blir. Så jeg vet ikke om den stemmer og passer da. Det vet jeg ikke. Nei, men jeg har finnet frem garnet, så tenker jeg at ja, jeg regner med det blir noe sånt. Så det det jeg har sydd. Ja. Mm. Men jeg tenker på det der sokkene som vi introduserte, det jo veldig sånn herresokk, og de her brune fargene kanskje assosieres og sånn. Men altså, hvis du strikker det rosa grønt, som jeg så jeg gjorde, kjempefint. Ja. Da blir det jo et feminint uttrykk, så det jo alt ettersom man velger selv da. Så det det jeg har sydd og strikket, og ja. Som jeg skal begynne på. Jeg har en del hjemme da, som jeg har klart. Det eneste jeg har igjen da bøker. Ja, anbefaler bøker. Ja. Og så lurer jeg på, Hilde, vil du være med litt etterpå? Hilde vil se på. Mm. Du har vært med på direktesending på Instagram. Ja, vært med på direktesending. Greit, du velger selv. Men da blir det siste punkt da, ja. At du viser frem bøkene. Litt bøker. Ja. Det jo farlig, vet du, for når jeg sitter og skriver bokomtaler i Norsk Strikkforbund, så er det er skummelt. Ja. Det blir mye bøker av det. Så sier jeg til Synnøve, så sier jeg at åh, den der hekta på fletter, den har jeg så løst på, sier jeg. Mm. Så den tror jeg skal bestille meg. Så sier Synnøve, det trenger ikke det, for du kan få min, sier jeg. Ja. For den hadde hun fått. Så sier jeg, men det greit, jeg sier, hvilken bok vil du ha? Så da kjøper jeg bok til henne i stedet. Ja. Så hekta på fletter, den jo helt så mye morsomt. Og jeg elsker jo fletter. Åh, det jo beste jeg får. Det jo kunstrykk. Så kommer jo Lene Holme Samsø. Ja. Kommer med en ny bok. Da står Janne klar. Da står bankkontokortet til Janne klart. Da går det varmt når de kommer. Åh, så mye fint. Du har gitt ut ganske hyppig nå, ikke det? Ja, gitt ut en bok, i hvert fall det er boken. Kommer kofteboken nå, vet du, nummer tre? Ja. Mm. Så det kommer jo en til, og den skal jeg jo ha, boka nummer tre. Men, og den, jeg fant jo en med en gang, vet du. Og den jo bare helt fantastisk. Er det barne? Det er barn. Voksen, det er barn. Meg og Mini, så da er det begge deler, da. Dette er altså, skal vi se, Bella overalt. Ja. Mini heter den. Mm. Den jo så fin. Og det Bella hele veien, hele genseren, så den skal jeg strikke. Så den har jeg garn til hjemme. Jeg skal strikke de akryl til ene, og ull til den andre. Nå sa du det ordet igjen. Ja. Akryl. Da er det fusefyr. Ja, jeg må passe på hva du sier, Fredhilde. Du kan ikke bruke trepinne, for da tar det fyr. Ja. For jeg strikker fort. Ja, det er lov til å ha litt sånn... Vi har litt humor, da. Ja. Vi har det. Mm-hmm. Og så var vi var jo på Rauma. På tirsdag, nei på onsdag, så jeg hentet Hilde inn på Åndalsnes. Du, det skjønte jeg. Du skrev at du skulle hente noen på Åndalsnes, så skjønte jeg hvor turen var en dag. Og så tenkte jeg, å det blir dyrt, tenkte jeg. Og så gikk jeg i resthaven og kikket på Rauma, og der var det egentlig veldig lite finhull. Det var veldig mye av blåfjellgarnet. Ja. Og det 165 meter på Nøste, og det litt sånn, jeg synes det egentlig litt for tjukt. Så jeg liker bedre finhull. Mm-hmm. Så det ble fire Nøste med svart finhull, og så ble det to bøker. Ja. Ja. Og da ble det den. Den har jeg strikket ned fra. Ja. Mm-hmm. Og så ble det en til av samme. Ja. Og det ble den. Setestalboka, ja. Ja. Så da har jeg, nå har jeg fire bøker fra Arne Kallås. Ja, du spurte meg hvor mange har de, er det fem? Og så svarte jeg, de har ni. Ja. Så tenkte jeg, ja, tenkte jeg. Ja, men jeg har to hjemme da. Det er ikke alt som er strikking. Men de kostet bare 50 kroner stykker. Ja, jeg så det. Ja. Jeg hadde de fra før. Og da... Jeg er jo veldig fan av Arne og Kallås, så du har ikke strikket så mye av de. Men jeg tenker at vi kunne lage en episode med dem som tema, fordi jeg har en del både tepper og... ting fra hagen, jeg har sånn dokker, jeg har julekulen og rett over huet på hver skjær, påskekuler, eller egg heter det kanskje, og forskjellige, så jeg har ganske mye, jeg har litt fra nesten alle bøkene, jeg har til og med prøvd å lage bok, vi har jo bok om å lage bøker, ja, ja. Så det kommer kanskje å bli, det noe av det vi har på lista, og når vi sier at det skal bli, så pleier det å bli. Det pleier det, altså. Ja. Det pleier å bli. Ja. Jeg tror jeg har gått gjennom... Men strikkåret 19 er jo da... lager, så nå driver jeg og leiter frem garn. Ja. Jeg driver på kofta min da. En lilla kofta, den er ikke kommet noe lenger. Men den skal også få litt...
tak nå. Jeg har jo en adventstrikk fra Kristine Viola Ødegård, som jeg sikkert burde strikket på nå her. Men den sånn tre tråd samtidig, så der må jeg ha litt konsentrasjon for å fullføre. Men du har jo begynt på ufonden din da. Ja. Det sitter jo om en fjol. Ja. Ja. Den har jeg ikke med. Har du ikke med deg veska? Nei, den bruker jeg min akkurat, ser jeg ikke her nå. Nei, jeg tror ikke den ble med. Men jeg har en hel søppelpose full av ufor. Ja. Det er ikke søppel, altså. Kan vi ta et dypdykk i søppelsekken? Jo, men jeg har faktisk lagt ut bilder på Facebook-siden vår, Strikkeland Hanskaren, så ligger et album som heter... Meretes Ufor? Nei, det heter bare Ufor eller noe. Ufor? Ja. Jeg tror det. Og der er det ikke bare jeg som har lagt ut, for der kan man legge ut, og det er litt som sånn lodd i en eller sånn bingo-greie nesten. Fordi hvis Janne sveiper blikket sitt over der, og ser noe som du tenker, yes, så kanskje du... Får en fin veske du også. Ja, for nå driver jeg med den jeg fikk tilsendt. Ja. Den ligger oppe nå, klar. Jeg finner frem fôr, og jeg finner frem, og jeg vet at jeg får litt mer. Ja. Men det som litt vanskelig at den rundstrikket. Så jeg får ikke med meg mønster oppe. Nei, det er det som er bakdelt. Sant. Ja. Så, men jeg får med meg det, men jeg skal lage noe annet av det. Ok. Ja, så det blir spennende. Men strikkåret, jeg liker ikke å si for mye hva jeg skal gjøre, for da har jeg ikke lyst til å gjøre det lenger. Nei. Så jeg vil ha litt viss frihet, men med mitt garnlager så blir det en stor frihet. Ja, enda større. Jeg har jo en del garntyper som jeg ikke har prøvd før, men det kommer til å vises i den snutten som jeg filmet, som jeg da skal legge inn i denne episoden, som skulle nå bli den forrige. Blant annet har jeg lyst til å strikke med Holst Supersoft, har jeg aldri gjort før. Det skal jeg. Og Merino Tweed fra Pickles, den har jeg samlet litt på. Ja. Hva skal du strikke i Holst Supersoft da? Det vet jeg ikke. Det kan bli alt som passer til finull, og da vet du, det ganske mange valg. Eller jeg kanskje strikker... Den litt fin da, litt for fin. Nei, men den blåser seg opp. Blåser seg opp? Ja. Ja, for jeg skal strikke... sommerfullkofta til Ann Kjerstin Heggedal i Holst Supersoft. Ja. Fordi jeg har kjøpt en strikkemaskin, men jeg får det ikke til å strikke. Det bare ryker. Garnet bare ryker. Ja. Så jeg vil håndstrikke det i stedet. Og da har jeg masse garn å strikke. Ja, jeg har så rykende. Det blir noen kofter, tenker jeg. Ja, men jeg vil altså ikke liksom love for mye, for det er ikke noe gøy. Og så, kofta har jeg kjøpt. Plutselig så gjør jeg noe annet enn det jeg har tenkt. Så for eksempel den her hadde jeg jo... Jeg burde ha strikket ferdig den der adventskofta til Kristine Viola, men den her hadde jeg så lyst til, litt fordi jeg måtte se hvordan fargene og sånn blei. Nei, ja. Den bare sniker i køen, og det er greit. Mm. Og at jeg har ufor liggans, det er helt greit. Det stresser meg ikke veldig mye. Så, og nå har jeg til og med begynt å rekke opp litt. Jeg har rekket opp noen. Ja. Oi. Så da går det fremover. Og det må jeg si, hvis noen så når jeg satt på kaffebrenneriet, det er ikke sikkert dere ser det, men jeg ser det selv. Jeg satt og strikket på den der og viste den frem, og så sa jeg at jeg var kanskje litt stram under armene. Jeg hadde prøvd den da, syntes den var litt kort, jeg burde strikke et par centimeter til. Men det går sikkert bra, eller noe sånt sa jeg, eller var det en annen episode. Men i hvert fall, jeg hørte meg selv si, nei, jeg kan blokke det, det går sikkert bra. Og så vet jeg egentlig med meg selv at den blir ikke så god. Og da den her var ferdig, som egentlig var beregnet til mannen min, og jeg tok meg den, og den var litt sånn roselig her, og jeg bare tenkte, yes, det er jo de som er gode. Så rekte jeg opp. Det var ikke det voksent gjort. Oi! Jeg rekte opp faktisk nesten 50 gram med Tove. Så egentlig kunne jeg ha kommet ganske mye lenger på bolen. Ja, det er bra. Så det er forbedringer. Ja, det er bra. Det er bra. Det er for dumt, vet du, å fortsette når du vet. At du vet at det kommer til å bli litt stram. Nei. Ja. Men du, da tror jeg vi... skal avslutte oss, så skal vi ta og filme litt teppe. Ja. En liten sekvens. Og en sekvens. Hvordan stoppe strømper. Ja. Vi blir ikke ferdige helt enda. Nei. Men hvis du liker det du ser, trykk gjerne på tommel opp og bli gjerne abonnent. Det er veldig gøy å få abonnenter. Vi har fått ganske mange nå. Jeg er helt overrasket. Mm-hmm. Og så... Hva er det nå? Hvis dere har spørsmål eller ønsker eller et eller annet, så er det bare... Send beskjed. Ja. Vi har jo fått tak i både det her og der, både Instagram, Ravelry, leser jeg meldinger, videoen, eller... Ja, og så hender vi sender meldinger til hverandre. Har du sett det? Har du sett ja, det? Vi minner hverandre på hvis det er noe som går hus forbi på den ene. Mm. Mm. Men da takker vi for oss fra Hanskaren i dag. Det ble veldig masse i dag. Jeg er nesten sliten. Ja. Vi er bare nesten slitne. Nesten. Vi gjennomfører resten. Ja. Mm. Så takk for i dag. Ja. Ha det.
Nå skal Janne vise et utrolig flott teppe som hun har heklet i corner to corner. Og det må liksom ut på gulvet. Ja, det er litt for stort. Det er for stort for å vise seg ellers. Ja. Og det er 1,40 ganger 2 meter. Ja. Jeg klarer ikke å holde det helt opp. Nei, men det er bra, for den nederste er jo ensfarget. Hvis vi går litt innpå her nå. Skal du få se baksiden? Så... Da vet du, men du kan få litt nærmere. Ja. Men det her er setestal, liksom, som du har omgjort til heklemønster. Ja. Firkant, altså sånn pikselaktig på en måte. Ja, jeg bruker jo bare, jeg bruker jo et broderimønster som jeg tegner, og da blir det jo en rute er en. Så det blir jo egentlig som et strikkemønster. Ja. Du kan jo bruke strikkemønster. Så skal jeg ta og så gå litt tilbake, og så skal dere få lov å se hvordan det ser ut på baksiden. Ja, og vet du, hvis vi får det litt i... Fra siden av så ser vi at her er det ganske mye, men det er jo kunne vært 1000 millioner flere tråder. Ja, på Marius er det 2000 tråder. Ja. Men her er, ikke, her er det jo langt ifra det. Her hekler jeg med meg tråden mye. Du skal... Men det er litt jobb. I morgen skal vi ha strikkekaffe hjemme, og da setter jeg meg der og begynner å montere, eller feste tråder. Ja. Men når du lager sånne tepper, så er det jo, du bruker jo... De hekles på skrå, da. Ja, og så har du veldig mange nøster, som du har forklart 1000 ganger, men for de som ikke har heklet deg her, så skjønner de kanskje ikke hvorfor, men det er fordi du kan ikke dra med deg tråden. Du kan ikke ta med tråden over her. Så når tråden slutter, så må du liksom... Så du må ta med deg, her kan du ta med deg forbi, men her kan du ikke ta med deg over, for da vil du se tråden imellom alle de. Ja. Så derfor så har du en tråd der, en tråd der, og en tråd der, og så begynner jeg med ny tråd der. Derfor så fordi du hekler på skrå. Men for de som tenker at corner to corner kan jo ikke være noe for meg, siden det er så mye greier, men det kan gjøres veldig enkelt. Ja, det kan hekle. Men Janne hekler på sin egen måte. Ja, to forskjellige tråder. Ja. Det kan du godt gjøre. Mm. Mm. Så her er det en å feste trådene, og dette skal til Lea, som fyller 5 år i mars. Ja. Mm. Kjempefint teppe. Så det, nå holder jeg det dobbelt, og nå er det snart 4-dobbelt, så det er svært. Og det veier, har du sagt, 3 kilo? Veier 3 kilo. Så det går, jeg kjøpte jo 60 grå nøster, og det har jeg igjen litt i landa. Så det er ikke så mye, så det veier 3 kilo. Det er liksom Janne på sitt mest nerdete. Det ja, dette er nerd. Dette er nerd. Og det er det du synes er gøyest da? Ja, dette er mest gøy. Ja. Her nå så er dette som er mest gøy. Ja. Flott. Nå skal Janne forklare hvordan man stopper strømper. Det er jo en gammel, litt utøvende kunst. Så vær så god. Ja, da skal jeg stoppe det hølet her. Og jeg lærte jo å stoppe uten stoppesopp. Men en stoppesopp er veldig greit å ha. Fordi at da slipper du å sitte og holde. Da kan du ta det rundt. For det her er om å gjøre ikke strekke. Du må ikke strekke det, det må du ikke gjøre. Så det jeg gjør er at jeg begynner i ene enden. Jeg har en nål som er litt lang. Det er egentlig greit at den er litt lang, og så er den spiss. Og så begynner jeg bare å ytte i enden her. For jeg liker å ha den tråden hengende. Og så er det sånn som mora mi ville sagt nå. Du, doven skredde bruker lang tråd. Så tar jeg rett og slett bare opp og ned, rundt sokken, eller rundt sokken, skal du høre. Rundt hullet, opp og ned. Sånn passer rundt fra rundt sokken. Og nå har jeg jo strammet den til, så nå er det ikke noe problem å dra, så må jeg ha litt lengre tråd. Ta bare rundt, opp og ned, rundt. For dette er dette jeg skal sy i. Det er det jeg skal feste i. Den der er der. Jeg skal feste hele sømmen i der. Og så la jeg den som er igjen, den la jeg bare henge, for den fester jeg etterpå. Det er sånn jeg liker å gjøre det da. Sånn. Så begynner jeg, og da kan du snu den, så du begynner sånn, eller du kan sy sånn. Men nå gjør jeg det sånn som jeg er venstrehent da, men det som er bra er at dere ser vel det som høyrehent, så det er vel kanskje greit. Skal vi se, så skal vi gjøre. Da begynner jeg, og så syr jeg opp fra den, og så syr jeg opp og ned. Syr jeg ut igjennom der. Det er nå det er greit å ha stoppesoppen. Så syr jeg opp og ned. Og så prøver jeg å få annen. Jeg skal ha et gitter til slutt, og så har jeg med meg den i enden. Jeg har med den på tur frem og tilbake. Lager rett og slett et gitter. Så syr jeg over der, og så har jeg den andre veien der. Og så tar jeg den borti den andre der på andre siden.
Og jeg har litt mer tråd. Jeg liker å ha nok tråd. Og så prøver jeg å få den inn. Og så skal jeg borti den. Da ender jeg med å slippe opp litt for å få... Det spørs hvor stort hull det er. Det var et stort hull. Det var et stort hull. Og så syr jeg bare sånn. Ikke det største jeg fant. Men... Og du kan jo sy hvor tett du vil da. Det kan du gjøre. Men du syr hele tiden på i den der som du har sydd rundt først. Det er viktig, for det er der du fester tråden din. På den siden. Nå syr jeg ikke så voldsomt. Du kan jo sy mye tettere av dette. Du kan bruke tynnere ullgarn. Og nå jeg stopper jo nå med en tråd som er en nylonforsterka. Det er litt vesentlig da. Ja, det er vesentlig. At du bruker det. Så her syr jeg litt opp og ned, for nå kommer jeg til enden. Og så syr jeg en gang til, tenker jeg, så jeg kommer over den tråden min. Så flytter jeg meg rundt, for nå skal jeg sy på tvers. Og da så syr jeg opp og ned. Jeg konsentrerte meg ikke veldig mye første, men så begynner jeg. Da skal jeg ha over, under, over og under. Sånn. Og nå er det viktig å sy tett. Da skal jeg ha under, og så skal jeg ha over, under, over, under. Derfor så ser du det at det lønner seg ikke å stramme for mye, og så må jeg borti den maska på enden. Ser du det? Og så tar jeg den, tok jeg nå under, da tar jeg den over på neste. Og så går jeg andre veien. Så kan du godt gjøre sånn. Det kan være smart å ikke bruke spissnål i førsten. Det var vanskelig å komme under der. Det var vanskelig. Jeg skal stramme litt. Så. Det kan være kjekt å låne en hand. Ja, det kan være greit det. Så. Og nå skal det bli helt tett. Men jeg er ikke så nøye. Jeg tar ikke så nøye nå. Ser du at den tråden er litt løs? Det går ikke sånn kjempefort. Nei, det gjør ikke det, men hvis du bruker litt stivere garn, så kan det være en fordel, for det er enklere. Og litt buttere nål. Litt buttere nål, ja. Men jeg hadde ikke noe buttnål som var så lang. Og jeg hadde glemt å ta med min. Så det var det jeg hadde. Men du ser jo prinsippet her nå. Men du ser prinsippet på hvordan det er. Det handler om rett og slett å lage et nett på sokken. Det er det det handler om. Det finnes også en video til på det. Den henger seg litt borti den der nåla, henger seg borti det andre. Og så må du rundt på den andre siden på, inni denne her. Passe på å få med den hele veien. Og så er det over under. Og så videre, og så videre. Og så videre. Så fester du bare tråden. Og så fester du bare tråden, og så fester jeg den tråden jeg begynte med, den liker jeg festet til slutt igjen. Men du må passe på den der tråden som må gå rundt, den må du passe på, den der må du passe på å ha med deg hele veien, for det er den som gjør holdet i det du syr. Ja, for det er det man tenker, hvordan skal man få festet noe som helst, ja. I det som, ja, holder på å rakne. Og det er det du begynner med. Ja, den var litt knomtet den der, sånn det. Det var det. Sånn, da skal den være helt tett. Mm. Det skal den være. Du trenger jo ikke å gjøre hele, jeg kan ta resten, jeg nå. Ja. Jeg tror alle som ser på nå skjønner at man skjønner prinsippet, sånn. Ja. Ja. Kjempebra. Så. Dette her er jo bærekraftig, Janne. Dette er bærekraft. Og jeg stopper sokker, jeg altså. Jeg gjør det. Ikke tynne bomullsokker, de stopper jeg ikke. Men ullsokker stopper jeg. Så det hender med å stoppe og stoppe og stoppe. Så jeg kan jo sy ferdig for det. Hvor store høl stopper man? Ikke noe særlig større enn det, ja, der? Hvis det er veldig stort, så strikker jeg en ny hæl. Ja, det går jo sånn. Ja, det gjør jeg. Så, men nå bruker vi jo ikke så mye sokker, og så er det jo det som jeg synes er litt forunderlig, er at når vi strikker sokker, så strikker vi for sterke hæl bak. Problemet er at mine sokker slites ikke bak, mine sokker slites under. Ja, det er helt sant. Så det burde vel egentlig vært strikket forsterket under, og ikke på hælen. Ja. Mine sokker. Så jeg hadde vel egentlig kanskje ikke fått en S på den her på skolen, tror jeg. Men dette her er en litt sånn type, ja, rask demonstrasjon. Ja, og da bare fester jeg det i litt rundt sånn. Det funker litt sånn. Bare sånn opp og ned rundt den jeg har stikket i begynnelsen. Og så bare klipper jeg av.
Du på vegne av mannen min, tusen hjertelig takk. Det hans sokk. Jeg bruker ikke så mye sokker som han. Jeg sliter ikke på samme måten heller. Nei, så jeg da... Bruken, ja. Dette her sånn koselig TV-arbeid som jeg gjør innimellom. Så skal jeg finne den andre der. Så stoppesokk, det mulig å få kjøpt det? Stoppesopp får du i alle garnbutikker. Stoppestopp, det veldig vanskelig å si. Stoppesopp. Litt tunge gymnastikker. Så vel jeg var en som la ut til salg her en dag også. Men dette får du i alle butikker. Ja. Alle butikker som den har garn for stoppesopp. Den soppen tror jeg faktisk ikke har brukt, så da var den herved i gang. Ja. Supert, altså. Nå er den festet. Du en knut, men der var det et større høl. Ja, det var et større høl der. Det viser vi ikke fra nå. Nei, det blir din jobb, det med dette. Så, der stoppesoppen. Tusen hjertelig, du vel en knut. Skal vi filme deg også? Takk skal du ha, Janne. Vær så god, så. Helt greit.